NRK-dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Det er mandag med, jeg vet ikke om jeg skal kalle det tekniske problemer akkurat, men problemer er det i alle fall. Oppgraderingsproblemer er vel mer riktig å si enn tekniske problemer. Så derfor så sliter jeg litt med å få kaffebloggen til. Men Reodor på felgen hadde jo rett, og kan jo ikke slutte helt av, selv om burde vel ha et bedre navn, og så kanskje ikke akkurat hver dag nødvendigvis. Det blir litt, kanskje litt mye. Men vi skal se hva jeg får til nå. Men vi starter med været. Og det så en stund ut som jeg ikke klarte å få lastet ned noen ting i det hele tatt. Men jeg har nå fått med været fra Stavanger også. Vi tar en liten værrunde og så ser vi hva vi får til. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Været i dag til var jo ikke noe hyggelig. Nå på hva som har skjedd der. Det er vanskelig å se herifra. Men jeg vet ikke. Det var vanskelig å se. Kan du prøve å zoome inn på kanskje? Det er litt vanskelig å se hva det er. Ja, ja. Det har jo vært dårlig vær. Og nå har temperaturen steget litt. Eller i hvert fall har jeg gjort et forsøk på det, sånn at det har blitt tåke. Det er jo det som er problemet med regn. Hver gang det regner, så blir det tåke. I dag blir det ikke noe vær fra strømmen. Det er ikke vær i strømmen i dag. Vi får se hva annet vi kan få til. Det er noe, vet du. Altså, det visste ikke så mye vær i verden denne mandagen, ser det ut til. Det var den kummen de hadde åpen i morges med slanger her, men jeg kan ikke se noe som tyder på at det har skjedd noe veldig alvorlig i alle fall. Det er ikke iskaldt, men ikke så varmt heller. Og så litt skyet det nå er jo da. Denne Trianomia, de var jo ikke akkurat spesielt heldige med starttidspunktet sitt. De har ikke hatt særlig mange gjester siden de åpnet. For det var jo rett før koronakrisen startet det. I går var det jo en stor brann i et parkeringsanlegg under en boligblokk i Norge. Var det Kongsvinger, tror jeg, det husker jeg ikke helt, men alle disse her blokkene her har jo
tilsvarende parkeringsanlegg under seg. Men det er heldigvis ikke ofte sånt skjer da. Det plinger nettopp inn et push-varsel på klokka mi. Så sier at de to av de største legemiddelfirmaene mener at den vaksinen de snart er ferdige med å utvikle vil være 90% effektive. Spillesalongen Monte Carlo ser ut til å holde ut, til tross for begrenset kapasitetsregler. Mens den baren der, den som lå på andre siden, den har gått kunk. Det er faktisk noen som har startet en sushi-restaurant der. Men hensikten nå i dag er selvfølgelig å gå på Mercadona og kjøpe det vi trenger. Sushi. Veldig rar satsing her i Merida, vil jeg påstå. Vi ønsker deg lykke til. Men det høres rart ut med sushi-restaurant her, altså. 16 grader er det visst her nå. Ikke akkurat noe sånn kjempevarmt. Det er definitivt for kaldt til at folk blir sette på uteserveringer og drikke øl. Så med de nye begrensningene på innekapasiteten, så tror jeg dette kan bli problematisk for mange. Men dette er i hvert fall været akkurat nå. Prøv å holde dere koronafrie. Ja, det er jo sol og fint ute for så vidt da. Så de uteserveringsstedene som har bord med sol på, de kan nok gjerne få litt besøk. Så det vil du si akkurat på denne tiden her, så er det jo i hvert fall tre i denne bydelen, fire kanskje til og med. Så det kan være mulig å gå på. En annen ting er at det er mandag, så i alle fall to av de har mandag stengt. Men forholdene ligger i hvert fall til rette for at det går an å gå på en uteservering nå. Og det er jo de avhengige av at folk gjør hvis de skal klare å overleve. For nå har de bare 30% kapasitet inne, og 50% kapasitet ute. Så de er jo helt avhengige av den uteserveringen hvis de skal overleve. Jeg tror det er mange som ikke kommer til å gjøre det, altså. Men for å se etter hvert og håpe på det beste. Jeg hadde en del opptak som jeg hadde tenkt å vise. Jeg hadde en del kommentarer jeg hadde tenkt å kommentere. Men jeg holder på med en oppgradering, så rett og slett ikke funker helt som det skal. Så jeg får ikke tilgang til kommentarene mine. Og de videoklippene som jeg hadde tenkt å bruke, de ligger jo da på den andre telefonen. Så de får jeg heller ikke tilgang til. Det var blant annet en pressekonferanse, så advokaten til Trump holdt på en parkeringsplass mellom et begravelsesbyrå, eller et krematorium, mellom et krematorium og en pornobutikk. Og det var et litt morsomt klipp hvor han, innehaveren av pornobutikken, klagte på at de hadde ødelagt omsetningen hans den dagen med å oppta mange av parkeringsplassene. Dessuten med alle de TV-kameraene, så var det ingen som torde å komme på besøk til en pornobutikk, så han skulle aldri stemme Trump eller republikansk mer etter dette, sa han. Men kanskje kan klare å få det til senere. Jeg håper på det, for det er ganske morsomt. Ellers har jeg ikke fått lest kommentarer, men jeg har sett noen push-varsler, hvor Knutan takker for en hyggelig samtale i går, og det må jo bare også like så, men det var det som jeg fikk med meg av hele meldingen, på grunn av at jeg fikk bare push-varsler da. For det ligger også denne her
studioappen til YouTube til på den andre telefonen, så sånn er det. Men jeg har fått gjort et opptak av noe av det vi snakket om i går. Snakket jo litt om denne minkemutasjonen. Så la meg se det jeg har om minkemutasjonen. Det er Nakstad. Han har jo litt greia på tingene. Et mutert koronavirus blant mink skaper bekymring i Danmark. Nå skal all mink i landet avlives. Dette er blant annet fordi en eventuell vaksine kan være mindre effektiv mot en av disse variasjonene. Men det er så langt flere ting som tyder på at denne virusvarianten ikke har kommet til Norge ennå. Det kan hende, men det som taler mot det er at man har slått veldig hardt til på Nordjylland i disse områdene hvor dette viruset er påvist. Det er ikke påvist hos veldig mange. Og så er det jo sånn, det ble sagt i reportasjen her, det er jo litt ulike grupper av mutasjoner, altså endringer i virus hos mink, og så er det særlig én gruppe mutasjoner, som vi kaller cluster 5, en variant der, som man er ekstra bekymret for, og grunnen til den bekymringen er at man nå ganske nylig har funnet ut at antistoffene mot koronaviruset, de funker ikke ordentlig på den mutasjonen, ikke like godt i hvert fall som vanlig. Og det betyr jo at hvis du blir vaksinert med en av de vaksinene som nå utvikles, som gir deg antistoffer, eller har vært syk og fått antistoffer, så vil du ved eksponering for denne varianten av virus fra mink kanskje ikke få den effekten av de antistoffene. Vi får se, eller kanskje rett og sagt høre kanskje. Og det var Fungas Nakstad som uttalte seg. Fungerende assisterende betyr det etter forkortelse. Det høye, han har jo ikke peiling, han, så de trenger en fungerende assisterende helsedirektør. En sa greia på litt. Nei, det var, han sa det i et intervju, at ungene hans hadde begynt å kalle han for Fungas. Fungerende assisterende, ja, du får ta Fungas. Er det Fungasen som kommer nå, sa de når han kom hjem og sånn. Så. Ja, han synes det var litt morsomt, så han måtte fortelle det da. Samtidig som han fortalte historien, den triste historien om broren, som var en flinke lege og omkom i en helikopterulykke for relativt kort tid siden. Og det gikk jo kraftig inn på han da. Men nå har han vel knappast tid å tenke på det en gang, for han er jo på forskjellige kanaler og aviser og sånt hele veien, så nei, han har satt seg litt inn i det han holder på med. Alle de andre klippene jeg hadde tenkt å presentere om Trump, det er ikke tilgjengelig. Så vi kan jo bare forestille oss hvordan det er i starten og avslutte med en reprise, kanskje. Jeg er jo aldri lei av den. Beautiful Destruction. Så skal jeg se om jeg får noen ting til i morgen. Men Rear Door på felgen har rett. Det er ikke slutt. Men jeg er på jakt etter et bedre navn, for det funker ikke. Som dere ser, så har jeg ikke engang kaffe her nå. Det er jo så langt bitt i middagen. Jeg hadde jo håpet at jeg skulle få dette til å verke før jeg lagt kaffe i blogget i dag. Men jeg har ikke fått det til. En annen ting er at jeg vet ikke om det er noen som legger merke til det, men det skal vist nok være bedre oppløsning på denne bloggen enn hva det har vært ellers. Jeg kan ikke se noen forskjell, men det skal vist nok være det. Verden er det der for noe så sånn kvide hår. Ja, ja. Betyr ikke så mye. Nei, jeg skal se hva jeg får til. Ha en koronafri dag. Her er Beautiful Destruction in the States. And I wrote this song about America. It's called In the States. Charlie will take us off to another world. Thank you.
trying to make a break. Then you're in a gambling state. But if you're only on the take, don't ever state your mind.
fattet vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.